vi på Norgesmesterskapet i lag. Yes! Og vi jo regjerende Norgesmester egentlig. Yes! Så føler vi press, Vibeke? Ja, vi føler jo presset helt klart, men vi skal gjøre vårt beste. Yes! Lotte sørger for plinken slått ned, og Sandefjord siste rytter på banen. Der, full treff. Gratulerer, Sandefjord! Why'd you have to go away from home, my love? Så er det den nye ponyen som jeg har ridd på en del konkurranser, altså Rory. Disse to her er veldig gode venner, kan jeg si. Vibeke har et lite problem. Hun sovner overalt, midt i en setning, i stand-up show, alt mulig. Og nå igjen så har hun sovnet, men jeg har tatt med noen smash for å liksom vekke henne litt opp. Det er ikke så bra å sove på enden, vet du. Så, inn i bussen henne. Vibeke! Må du stå opp? Nei, jeg har ikke sminket meg! Vi skal ri om 10 minutter, Vibeke. Nei, her har du en smash. Vi skal ri om 10 minutter, så må du stå opp. Kom! Kom! Yeah! Ah, there's something.